7 dager siden jeg har vasket meg skikkelig. I dag det spa-dag, så da skal vi vaske oss. Deilig fotbad med naturlig mineralsalte. Knaps, knaps. Nå var det sjokoladekake din. Jeg elsker sjokoladekake. Den var veldig god. Mari, er du våken? Klokken 5. Ok. Ja, nå har vi skrevet flaskepost. Kom til Rodrigues! Nå har vi kommet... Kom her, heter du på Rodrigues? Nei, Rodrigues? Ja, vi løpte av det. Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving place. Fire all of your guns and guns and explode into space. I like smoking lightning. Racing with